Er kjent over hele verden innen faget supply chain management og logistikk og lagerstyring. Og hvor mange av dere har hatt eller skal ha supply chain management, altså SCM 200 innføring supply chain management, opp med hånd. Har dere opp med hånd dem som har hatt? Ok, noen få. Og så opp med hånd dem som skal ha. Er det noe til våren dere skal ha det? Er det noe til neste år, eller er det til høsten neste år? Til våren allerede, ja. Ja. Da skal dere lære til våren, så skal dere lære et fag, en såkalte EOQ-modellen, som er verdenskjent innenfor den businessen her. Og jeg kan ikke garantere hva dere får på den eksamen, for det er KISO-styret. Men jeg tipper at dere vil få i hvert fall noe som har med EOQ-formelen å gjøre. Både det og operasjonsanalyse har akkurat det samme formelverket. Hvor mange har hatt operasjonsanalyse opp med i hånd? 350 operasjonsanalyse. Hvor mange skal ha operasjonsanalyse? Ja, det er en del av dere. Så det er flere fag dere skal ha det her nå. Og det her er faktisk et lokalt eksempel som er hentet fra en lokal bedrift, men det kunne like så godt vært en internasjonal bedrift eller hva som helst. Så la oss se på det, og det her er også dreier seg om derivasjon, men vi ser på eksempelet. Side 150 i kompendiet. I faget SCM 200 lærer man blant annet om lagerstyring. Man lærer at det koster penger å ha varer på lager. Den totale kostnaden, total cost, nå ser vi går over til litt engelsk formulering, for dere som er logistikere her, og også for så vidt økonomer, dere må regne med at dere må jobbe med folk som ikke bare snakker norsk. Den totale kostnaden, total cost av Q for quantity, kvantum, per år forbundet med investerings- og bestillingskostnader er investering og bestillingskostnader er total cost som funksjon av quantity Q er direkt D ganger C pluss Q halve ganger H, og jeg skal snart forklare det her, pluss David Q ganger S. Hvor? Ja, jeg tror ikke jeg skriver opp alt sammen her nå. Ja, kanskje vi skal gjøre det, for dette er så viktig en formel her. Jeg liker etterspørsel, altså demand. Per år. Og legg merke til en ting. Ofte, men det behøver det ikke være. Ofte så er det etterspørsel, og det vi snakker om i slike sammenhenger, per år. Men det behøver ikke være, det kan være per måned, per kvartal eller halvår, men nå gjør vi per år for å gjøre ting enkelt for oss. C er lik enhetspris. Enhetspris. Og Q, så skriver det faktisk på engelsk, da. QU quantity. Quantity, altså ordrestørrelse. H lik I ganger C er lik lagerkostnader. Lagerkostnader per enhet per år. Per enhet per år. Og det I-en her er rente. Og så får jeg vel ikke plass til S-en her, så vi beskriver det her. S er lik kostnad per ordre. Dette her er en velkjent formel, så si noe om hvor mye kostnad
är det förbundet med att ha vara på lager. Och det kostnader förbundet med det. En ting är att du måste ha ett lagerhus med husleje, det är en ting. Men i tillägg så har du gjort några investeringar och du binder upp kapital. Så för exempel då, om Moxie Trucks har 200 dumpare på lager ute i Fræna, så skjønner du att det kostar pengar. 200 dumpare som måste ha en gigantisk garage för att ha dem i. De kan också försovit stå ute då, men i regel så har de det. Och i tillägg så har de 200 dumpare som inte får sålt. Det betyder att de har bundet upp kapital och gjort en del investering som där de inte får tillbaka pengarna sina. Och en sån funktion, den beskriver den kostnaden det förbundet med att ha vara på lager. Och vi kan tolka kvar enkelt uttryck, nämligen att det här sia S:en är orderkostnaden per kostnad per ordre. Så är detta här uttrycket här. Det är det samma som orderkostnaden. Kost. Det är detta. Och det här är lager. Kost. Och det här, nu får jag köpa plåster då, så jag bara säger det muntligt, så kan du skriva på det här direkt och sätta en ring runt det. Kostnad för bynne med efterspörsel per år. Och det vi också kan se, så att detta här är totalkostnad per år. Så kan du gärna skriva ner sånt här om du vill. Det här är per år. Då måste också detta vara per år, så detta här blir alltså kostnad förbundet med efterspörsel per år. Så vi tycker skriva en liten ramme här. Kostnad för efterspörsel per år. Och hvis det skulle varit ända mer precis, så måste det här också orderkostnad per år och lagerkostnad per år. Så vi kunde ha följde per år på kvar enkelt term, för att regeln är att hvis det där är per år på ena sidan, och det är ju lik det som är på andra sidan, då måste det vara per år på den sidan. Så är det per år på den ena sidan, så är det också per år på kvart led på den andra sidan. Du kan förklara på en måten här att en kostnad, det är självklart kronor och öre. I Norge så är det i alla fall det. Det kan vara dollar även då, men låt oss säga nok. Så är vänster sida nok, så måste också detta vara nok. Och detta vara nok. Och detta vara nok. Alltså kronor per år för orderkostnad, kronor per år för lagerkostnad, kronor per år för kostnad för bundet med efterspörsel per år. Per år, per år, per år. Nok, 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 nok. Så kan vi slå upp på, jag kan tycka bara ha den här uppe i sån. Och så kan vi slå på nästa sida 151 där det står: anta att du är inköpsansvarig hos Oshaug Metall i Molde. I den sammanhang ska du göra inköp av metall för en råvara till det stöpte ämne för propellkomponenter som Oshaug Metall framställer. En typisk pris för metalltypen som Oshaug Metall brukar är 29 kronor kilon. Anta vidare att Oshaug Metall tränger 730 kilo per år. Lagerräntan för den ränta här då vi snackar om, den I:n här som är ränta, det är alltså ränta förbundet med lager, alltså lagerränta. Till Oshaug Metall är 15% och kostnaden per ordre för kvar gång de kommer in med en ordre är 450 kronor. Med andra ord. Oshaug Metall, de har talat. David är lik 730
kilo per år. Se. Og se, husker vi. Det var også en enhetspris. C var faktisk en pris her. Det burde kanskje vært P da, men vi må bare bruke den notasjonen som de bruker I supply chain og sånne ting. Så det må vi bare akseptere at de bruker litt spesiell notasjon. C er 29 nok per kilo. Og I som sagt renta. Og den 15%. Og S lik 450 nok. Så her ser vi tallene. Og det her funksjonen. Og da kan vi spørre spørsmålet og løse oppgaven sånn som det står. Oppgave A. Plott totalkostnad som funksjon av Q. Og hvis vi gjør det, plotta totalkostnad som funksjon av Q, da så gjør det først sammen. Så tar vi bare oppgave for oppgave. Da vi helt nødt her å lage en ganske stor verditabell. Det vi nødt å ha. Når vi lager den verditabellen, så får vi noe sånt. Og hvis vi ser på den funksjonen her. Det her, hva slags type leder dette her? Første gradsligning, andre gradsligning, nullte gradsligning, altså en konstant, eller hva det her? La oss spørre et annet spørsmål først. Hva det vi har på aksene? Hva det vi har på x-aksen her? Mengde. Mengde, ja. Og hva heter variabelen? Q, ja. Og her ser du et total kostnad. Det ikke en funksjon av x her lenger. Så det ikke x som på x-aksen, men det Q. For de har bare, I stedet for x da, så har de Q for quantity. Og det jo greit. Du lover å bruke det navnet du vil. Så for å understreke det faktum at kostnaden, totalkostnad, varierer med mengden, altså så mye metall du kjøper. Klart at jo mer metall du kjøper, jo mer koster ting. I hvert fall når det gjelder lagerkostnader. Slik at den her, den varierer med Q. Så det dette som variabel, og det betyr at det Q som skal være her. Og på y-aksen da, det jo selvfølgelig denne kostnaden. Så vi har kostnad som funksjon av hva for noe? Quantity, altså antall kilo. Og nå bare tegner jeg her veldig sånn I prinsippet, altså. Q her, og så total cost som funksjon av Q. Og da går det noe sånt. Og da bare leser vi av figuren her. Rett og slett til avlesning og lese det grafisk, og da blir det her cirka Q lik 390. Ja, vi kan gjerne skrive kilo bak her om vi vil, og her altså cirka 22.860 nok. Så har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Hvis dere skal forklare hva det her for noe, med ei norsk setning, ikke matematikk, men forklare hva det her betyr I det virkelige liv. Kan dere bruke ei setning på å forklare hva det her betyr, Q lik 390? Ja, det var veldig rett. Jeg vet ikke om alle hørte det, men kanskje alle, noen andre har lyst til å prøve også. Det var egentlig rett, men siden dere ikke hørte det, så kanskje dere ville prøve. Hva betyr dette her? På godt norsk. En setning. Dere som har lyst til å prøve seg? Yes, kanonbra! Kjempegod formulering, og det var så godt at vi skal si det høyt så alle hører. For å minimere den totale kostnaden, så må du kjøpe 390 kilo med metall.
det vil minimere lager- og investeringskostnaden din per år. Og hvor store lager- og investeringskostnader har du da per år om du gjør det? Da har du en lager- og investeringskostnad på 22.860 kroner. Det altså det ordrekvantumet du må gjøre for hver ordre du har. Altså, for hver ordre du har, så det optimale kvantumet å bestille 390 kilo for hver ordre, og da får du den minimale. Det helt rett. Ok. Da bare går jeg på neste spørsmål, og jeg tror jeg bare tar det spørsmålet muntlig. Ja, og så skal vi plotte. Så ser jeg her at vi skal plotte bare denne her for seg selv, lagerkostnaden, og vi skal plotte men vi skal plotte det inn i samme figur. Og hvis vi gjør det, så går vi da på side 154 i kompendiet. Og da spør jeg spørsmålet, hva det som på den horisontale aksen her nå? Hva det som på den horisontale aksen her? Hvilken størrelse det som på den horisontale aksen, altså den vannrette aksen? Det Q, ja. Akkurat det samme som før. For vi var jo bedt om å plotte denne her som funksjon av Q. Men hvis vi ser på den her først da, nå har jeg gledet å blande sammen fargekodene da. Hvor den ble blå og den ble rød der, men det får vi bare leve med. Den her, hva slags type ligning dette der? En linjær, ja. For det står Q oppøyd i. Ja, så det rett linje, ja. Det helt rett. Hva A-en vår her, hvis vi ser at dette en linjær linje? F av x er lik A gange x pluss B. Og så ble vi enige om at dette her en linjær linje. Hva Bjørnar? Hva Bjørnar? Nei. Og kanskje spør først da, hva Arne? Hva vår Arne? Ja. En halv H, ja. H halve. Dette her vår A. Dette vår A. A gange Q da, om du vil. Nå har vi ikke kalt det X da. Men vi kan kalle det sånn som det her. Kanskje kalle det sånn som ta da. F av Q er lik A gange Q pluss B. Enig? Dette er det samme ting igjen. Og etter forskjellige navn. Vi behøver ikke kalle X for X, skal jeg til å si. Vi kan kalle det Q. Så dette her rett linje, det. Så dette her lagerkostnadene. Stemmer det, hvis vi bare ser på lagerkostnadene? Hvis Q er null, at du ikke har noe på lager, hvor mye lagerkostnader har du da? Null, ja. Og det stemmer jo, rendyrket lagerkostnadene. Her har vi et konstant ledd, faste kostnader, så det en annen business. Men nå skal vi bare se på det her. Rendyrket lagerkostnader, hvis du ikke har noe på lager, så det null kostnader. Og hvis lagerkostnaden øker, eller det blir mye ting på lager, så øker kostnaden linjært oppover. For det her, det positiv eller negativ koeffisient foran her? A-en positiv eller negativ? Ja, den positiv. For H samme som C gange I, og den positiv, så den her positiv. Og det må det jo være.
Og så jeg mener, jo mer du har på lager, jo større blir kostnaden, så det må gå oppover. Men det blir jo en rød linje her, ser du at den går gjennom 0. Når Q lik 0, så du i origo. Og så blir kostnaden høyere, den røde der, jo mer du har på lager. Så det her er rett linje. Det kan vi. AX pluss B. Eller AQ pluss B, om du vil. Enkelt. Det forstår vi. Det her da, er kanskje litt verre. Hva slags type, dette her er førstegradsligning eller andregradsligning, eller hva er det? Ja, det er en rasjonell funksjon, ja, eller en brøkk her. Så den går litt annerledes, så her må vi kanskje tegne litt flere i verditabellen da. Og hvis vi tegner den, så får vi en blå. Og det vi legger merke til her, er det at hvis vi tegner disse to kurvene her i samme figur, så ser vi når de skjærer hverandre. Og når de skjærer hverandre, så her, hvor stort er ordrekvantumet da? 390 kilo. Det stemmer. Så hver gang vi skal bestille noe, så ser vi at de her skjærer hverandre. Altså disse her er lik, altså lagerkostnaden og ordrekostnaden, de er lik. Og hvor stor er ordrekostnaden akkurat i det tilfellet? Sånn cirka da. Bare sånn veldig grovt. Oi, sånn. Sånn cirka. Mindre enn 10 000 i hvert fall. 8,5 000 cirka. Ja, cirka 28 000. Så de er akkurat like. Disse er like akkurat når de skjærer hverandre. Så var det en liten ting til jeg ville sjekke her. Nei, jeg har ikke gjort det her. For det som er saken da, er det at, ja, det skal vi gjøre i øvinga, ja. Det var en øvingsoppgave, det. Og nå skal vi finne ut et uttrykk, matematisk uttrykk, og vise at disse her skjærer hverandre akkurat i optimum. Og det skal vi vise ved å gjøre følgende. Vis at antall kilo som Osheim betaler med å bestille for å minimere den årlige kostnaden inntreffer når det der skjer. Og det her er ordrekostnaden, og det her er lagerkostnaden, og det her er ordrekostnaden. Vi skal vise uttrykket der nå. La oss gjøre den oppgaven F. Vis at oppgaven. Jeg er ikke sikker dere er så glad i det, men jeg håper at dere blir glad i det, for da vet dere svaret. Og det her er repetisjon. Det her er repetisjon fra det vi gjorde i stad. Nemlig, nå skal vi gjøre akkurat det samme som vi gjorde i stad. TC min, og vi ønsker å minimere den. Hva kan vi si da om når er det minimum inntreffet? Når bratthet er null, ja. Bratthet er lik null. Bratthet av hva? Hvilken bratthet er det som er lik null? Ja, det er deriverte, altså brattheten til denne. Så det er altså en deriverte av TC, derivert med hensyn på Q, for det er i Q-verden at brattheten er lik null. I mobiltelefonsammenheng så var det X-en vi hadde bortover her. Verden. Bratthet i X-verden som var lik null. Men her er det bratthet i Q-verden. Som er null. Ok. Og da setter vi inn da. DQ av.
Da skal vi ta en deriverte av pam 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 er lik null. Og hva TC? Jo, det står jo her. D gange C pluss Q halve gange H pluss David delt på Q gange Sigurd. Og skal vi Q-derivere det uttrykket der? Skal vi Q-derivere den karen der? Hva blir det? Vi skal Q-derivere den karen der. Ja, det der blir null, ja. Hvorfor blir det null? Det helt rett. Hvorfor blir det her lik null? Den deriverte av det der, det her en konstant, ja. For D gange C, det varierer ikke med Q. Det ingen Q her nå. Når det ikke noe Q her, da varierer det ikke med Q. Så det varierer ikke med Q, det uttrykket her, for det ikke noe Q. Så da blir det her 0 pluss, og skal vi Q-derivere denne, og da får vi... Hvis vi deriverer en karen her med hensyn på Q... Det f av q, det q, hva blir det? Hva blir det her? Skal derivere en funksjon her med hensyn på q? A, og så står det egentlig en ener her. 1 ganger q opphøyd i 1 minus 1. Og det blir... A gange 1, og Q i 0 til? Så en derivert av den her, med hensyn på Q, det er bare A det. Hva en derivert av det uttrykket der, med hensyn på Q? Japp. En halv H, ja. Kanonbra. La oss se på det her. La oss ta funksjonen g av x er lik hva skal jeg kalle det? A delt på q. G av q. Er du enig at det er det samme som a ganger q i minus første? Hvis vi tar og deriverer g-en, det g av q dq, og så skal vi q-derivere den der, hva får vi da? Ja, det stemmer, og det første vi gjør da er at minus 1 opphøyd i den går ned, right? A gange, og så blir minus 1 går dit ned, gange q opphøyd i minus 1 minus 1, og det blir minus 2. Og det er samme som ting går i kjelleren. Da blir det her. Her blir det en minus, så den må vi ikke glemme. Minus A delt på Q i andre. Minus A delt på Q i andre. Hva blir det her da? Riktig, skal vi ta og flytte Q'en opp. Da får vi Q i minus første, akkurat sånn som der. Og så blir det akkurat sånn. Da får vi minus D gange S delt på Q i andre. Kjøper dere den? Her står det egentlig q i minus første, og vi skal q-derivere den der, q i minus første. Vi skal q-derivere den der i minus første. Da ser vi at
knappen der går ned dit, så får jeg et negativt tall, og så blir minus 1 minus 1 blir minus 2. Og hva vår A i det tilfellet her? Hva vår A? David Sigurd. Så det her vår A. Ok. Hva gjør vi nå da? Hva vi skulle vise? Vi skulle vise det her. Ok. Hvordan kjører vi derifra da og dit? Ja, det første vi kan gjøre da. Vi ser vi har David Sigurd på den siden, så vi kan i hvert fall putte den karen der dit på andre siden. Right? Og hva skjer da her nå med minustegnet? Ja, slik at da får vi. H alle lik David Sigurd delt på Q i andre. Ja, det stemmer ikke da. Skal vi gange med Q, ja. Sånn. Og da får vi en Q der. Da får vi en Q der. Så der, ja. Får vi Q i andre. Den ene, det to Q'er der, den går mot den. Og vi står igjen med Q gange H halve lik David gange Sigurd delt på Q. Er dette og dette det samme? Brennsikker? Ja, det H'en står jo og Q'en har byttet om her nå. Og den her da, den skulle kanskje stått der nede. Det, er det det samme, eller er det bare nesten det samme? Det er det samme. Det er det samme. Hva er det her for noe? Q, Q halve det ganger H, hva er det for noe? På norsk. Ja, bra. Så det her... lagerkost lik hva er det uttrykket der for noe? Stemmer. Ordrekostnad. Ser dere den unike konklusjonen her? Skal vi skrive opp den konklusjonen her på en enkel og grei norsk måte? Så hvis dere vil, så kan dere ta og slå opp kompendiet, skal vi se om jeg greier å skvise det inn. Ja, du greier å få det inn på side 155. Her er det litt plass på side 155. Altså i det området her på side 155 skal vi skrive inn det her. Bare sånn veldig kort. Det står ikke direkte i kompendiet, i hvert fall ikke der, men vi kan skvise inn alle sammen på side 155 i kompendiet. Her er det litt plass. PC min. Da er... Q gange H halve lik D S delt på Q. Lagerkost lik ordrekost. Minimere lagerkostnaden. I det øyeblikket så betyr det dette, som på godt nok betyr at lagerkostnaden og ordrekostnaden er lik akkurat når kostnaden er minimum. Så den
konklusjonen er den best tenkelige balansen mellom disse to her når de akkurat like. Dersom disse to ledde her akkurat like, da vi i det optimale, i den forstand det som minimerer kostnaden. Så kostnaden minimal i det øyeblikket når lager- og ordrekostnaden like. Og det ser vi jo faktisk stemme her grafisk også. For vi ser her at her ser vi at ordre- og lagerkostnaden skjer hverandre, og da Q lik 390. Og vi ser her, når vi tar bare ordrekostnaden, når vi tar bare totalkostnaden og plotter den og finner minimumen, det skjer også ved 390. Og derfor så har jeg veldig lyst å avslutte med et ekstremt viktig formel som jeg håper at dere husker, og jeg håper jeg gjør inntrykk på dere nå når jeg sier det, at jeg håper at dere husker den formelen jeg skal skrive opp nå faktisk resten av livet. Jeg ikke sikker på at dere gjør det, men jeg håper at dere i hvert fall husker det for hele studietiden. For den formelen jeg nå skal skrive opp, og som egentlig en formel vi har utledet, den håper jeg og tror at kommer til å forfølge dere i resten av studietiden. Og da ser vi på, dette her tror jeg oppgave H. Her ser vi at vi har funnet ut at ordre- og lagerkostnaden, eller det med minimum når det 390, og det det samme som å si at disse her, ordre- og lagerkostnaden, de lik og skjer hverandre altså, og det inntreffer også ved 390. Det betyr at for hver gang vi gjør en ordre, så det optimalt av oss å bestille 390 kilo metall. Det vil minimere lager- og investeringskostnadene våre. Nå skal vi finne et generelt uttrykk med bokstavuttrykk for den Q-en, for den 390. Finn Q. Finn Q slik at vi har TC min. Man må ha TC min. Det betyr jo at QH halve lik David Sigurd delt på Q. Og vi skal løse med hensyn på Q alene. Så vi skal bare finne den Q-en som blir, for å få den alene. Og hvordan gjør vi det? Prøv å få den over dit. Hvordan får vi den over dit? Ja, vi ganger med Q, ja. Så vi ganger med Q på ene sida, og hvis vi gjør det, så må vi ganger med Q på andre sida. Hvorfor var det så lurt da? Da får jeg her Q oppøyd i Q ganger Q er ganger H halve er lik David ganger Sigurd. Og så, nå vil jeg ha vekk det rotet her da. Hvordan gjør jeg det? Ja, det stemmer. Hvis du tar toeren først da, bare ta en toer, så gjør vi veldig sakte. Ganger med to der, og så ganger med to der. Da går den mot den. Og så får jeg at Q i andre ganger H er lik 2D ganger S. Da er vi nesten i mål. Og så tar jeg dele på H der, og da må jeg dele på H der. Da får jeg Q i andre, er lik dette. Og hva blir formelen da? Hva blir formelen?
Dette her en verdenskjent EOQ-formel. Så det siste jeg skal spørre dere om følgende. For Oseg metall så vet de at det her tallene. Det her. Altså Dumont, du trenger 730 kilo i året. Og det koster 450 kroner for hver gang du gjør en ordre. Og H-en, hva det var for noe? Jeg skal huske hva H var. Bra, det er I gange C. Og I-en er lagerrenteprosent, ja, 15. Og C-en er 29 kroner kiloen er det kostet metallet. Hvis du setter inn de tallene her inn hit, hva får du? Sett inn kalkisen her, hva får du da? Sett inn tallet, er det noen som har kalkis med seg? For dette er det jeg ønsker å forvente, ikke bare på øvingene, men også andre sammenhenger. 2 ganger David, som 730. 2 ganger 730 ganger 450. Delt på 29 ganger 0,15, og så kvadratrot. Sett inn det her, la oss gjøre det her sammen. Dette er så viktig at vi må bare gjøre det sammen. Er lik, skriver vi her. Er lik, og så skal vi til kvadratrot. 2 ganger David, alle tar frem kalkulator. 730 ganger Sigurd, som hva det var, 450. Delt på, alle tar frem kalkis nå. I, som 0,15 ganger 29. Hva får du? Hva får du? 300. Stemmer dette her med grafen som cirka? Stemmer det her sånn noenlunde? Til 38, det var ikke helt perfekt da. 88, ja. 88, ja. Det der var bedre. Dette stemte bra. Siste, ja, spørsmål. Ja. Ja. Ja, jeg kan forklare. Det så spørsmålet slik jeg forstår det, det hvordan deriverer du ledet her? Ja. Og da ser vi det her nå, at det her lineær til Q. Her det en Q, og så det grønne her bare en konstant. Så hvis du deriverer en konstant, så får du her bare Q i første. Det her bare Q oppe til 1, kan du si. Og så skal vi derivere den, da får vi en 1 her ned. Og så blir det 1 minus 1 som 0. Jeg skal vise deg noe i pausa på akkurat det der. For det gikk litt fort, eller du kan gå tilbake igjen og se på videoen. Men før jeg slipper dere, så er det et spørsmål til jeg vil ha de siste 30 sekunder. 388. Hva betyr det? Jeg vil ha en god norsk setning som forklarer hva 388 betyr. Hva betyr 388? Hvem har lyst til å prøve seg på å forklare det på en god norsk setning? Start her. For å minimere lagerkostnaden, ja, så. Er det aller beste at for hver gang du gjør en ordre, så bestiller du 388 kilo metall. Skal vi si det her en gang til. For å minimere kostnaden, for å få minst mulig lager- og investeringskostnad, så er det lurest å bestille 388 kilo metall for hver bestilling.
Det är alltså den Q:n 388 eller 390 om du vill, är den Q:n som gör att du får minst lager och investeringskostnader. Du kan nästan se det härifrån. 390 eller 388 om du vill, det är det antal kilometer du må beställa för kvar gång för att minimera lager- och investeringskostnaden till sig. Då tar vi pause. Och i bli här efterpå nu och jobba samman med